Og her er det da, har vi, det er en liten samling sånn her. Som jeg har aldri sett sånn som dette før. Dette er nesten de aller fineste. Altså. Her er firkortene da, med Sverige og Norge her da, og Nederland. Det er S her, som er hele verden. Der er det fremdeles en del ting man ikke har helt på plass. Nederland blir da veldig stort i forhold til Norge på et sånt kort. Det er ikke det som er proporsjonene, men Nederland var det et... Det er på mange måter det viktigste landet i tillegg til Norge i denne utstillingen, fordi at så mye av kartleggingen av Norge ble gjort av nederlendere som skulle hit enten for å handle eller for å reise videre for å finne nordøstpassasjen til Asia. Så her, sant? Nå er disse her i veldig godt hold. Det er jo et kjennetegn med mye av dette materialet at det er laget på veldig bra papir. Så det er jo laget på mye bedre papir enn noe vi holder på med i dag. Men folk har samlet på sånne kort, og de har sittet hjemme og spilt med hverandre og med sine barn. Så har de spurt, ja, men hvordan er det egentlig med Tyrkia og Europa? Og i Tyrkia, er det asiatisk eller er det europeisk? Ja, men se her da, sier mor og far. Her ser du kartene, sånn her. Så er det et stort eget problem, det der med hvordan man lager europeiske kart over den osmanske eller tyrkiske delen av Europa. Skal det avbildes som om det er tyrkisk, eller skal det avbildes som om det er europeisk? Så kan man sitte hjemme og spille kort og snakke med barna. De er fra Ginsberg-samlingen, for han var da interessert i alle liksom kart- og kartaktige representasjoner av Norden, særlig da. Og han var veldig flink til å samle kart. Men han samlet alt mulig. Så han samlet også på disse nydelige kortstokkene, som jeg ikke har satt maken til.